pause now, so we can just drive off. Take it quick. Det var langt, altså. Ja, der. Går det bra? Jeg prøver å produsere deg selv. Jeg fikk ikke kjøre meg hjem. Det var noe med neste. Ja. Nå kommer jeg. Han er villingen. Simen. Går det bra, Ole Sive? Ja da. Han greier. Men det var etter fallgrensen. Ja da, ja da. Hvor langt var det? Hæ? Yes. Det er bra. Det ble skjeit vi kom i da. Det er voldsomt. Det går bra nå. Det blir godt på deg, de gamle. Så ønsker du å ligge i lufta. Ja. Gamle seg. Da er det klart på. Hva er start på morgenen? Flere hår?
Mathias, kom igjen! Ole på en da! Ja.